omganger til for å skille lagene. Der er Eren Derdjuk så nære å sikre Sveits triumf. Det hele må avgjøres fra krittmerket. Granit Xhaka sender ballen utenfor fra Sveits. Og Grigorij Krikoviak har sjansen til å sende polakkene videre. Det gjør han, og nå venter Kroatia eller Portugal i kvartfinalen. EMs toppskårer hittil med en siste lykkeønskning fra familien for den britiske åttedelsfinalen.